Og hjertelig velkommen til en ny video. Nå så sitter jeg i trusa, og jeg må si at det er det som er det beste ved å gjøre jobben YouTube. Det er at du kan sitte og jobbe i trusa. Ok, etter mye om og men, så har jeg bestemt meg for at jeg skal spille Granny. Jeg er veldig sånn at jeg egentlig ikke har lyst til å slenge meg på trender, men kanskje Granny ikke har blitt så stort enda, som for eksempel Instagram styrer dagen min. Jeg har lyst til å gjøre en sånn video, men jeg kommer ikke til å gjøre det, fordi jeg er så jævlig sta. Åh, skal jeg være litt mer open-minded? Egentlig så skulle jeg sitte i et mørkt rom for å få best mulig vibe, men vi ser hva vi får til. Herregud, jeg gruer meg. Difficulty, vi tar på easy. Så ser vi om vi lager flere videoer, og da kan jeg gå litt høyere opp. Get out there, you only have 5 days, all you need is in the house and be quiet. She hears everything, Granny's crazy, good luck. Hva er den knappen her? Jeg tør jo faen ikke bevege meg engang. Hvordan går jeg da? Ja, sånn ja. Åh, herregud. Åh, ja, det er joystick. Ok, fine. Åh, hvordan snur man seg da? Åh, fy faen, for en jævlig konsol. Jeg har hørt at man kan legge seg under senga. Ok, så jeg gjør bare sånn. Og så der. Der har jeg gjemt meg. Ok, fine. Hva var den lyden? Hva da, drop? Åh, jeg kan... Ok, jeg skal droppe den, for jeg bare ser hvordan den ser ut. Åh, fy faen i helvete. Ok, kan du gå nå? Frysninger, what the f***. Har hun gått nå? Altså, jeg er så pingelig, det her er helt jævlig. Å, herregud. Jeg lukket døra, er det farlig? Herregud, jeg er fremdeles inne her. Altså, kom nå igjen, for faen. Altså, jeg hører henne, hun er rett utenfor jo. Åh. Men burde jeg få hun til å åpne døra? Kanskje. Er det hun som driver og går utenfor? Altså, den der måten å styre på. Åh, jeg tør ikke spille. Det er så skummelt. Kan jeg komme meg ut av rommet allerede, eller? Åh, shit i helvete. Jeg velta bordet. Og nå kommer hun i full fart her. Jeg titter frem og ser hva som skjer. Nå gjemte jeg meg. Åh, nei! Ok, hun er dum, i hvert fall. Det er bra. Åh, herregud, det er en felle der. What the fuck? Helvete, sånn at jeg styrer en dritt ned. Nei, jeg skal ikke lukke døra, da kommer hun jo å ta meg. Men jeg vil gjerne ha hatt noe så jeg kunne slått henne med. Dette er jo ikke noe gøy. Kom igjen nå. Går hun. Har jeg brukt opp en dag, så jeg kunne vært på en soverom? Åh, for faen hjertet mitt. I have to leave this house. No shit, da! De jævla latterne her, jeg orker ikke. You want to play hide and seek? Hun er syk i hodet. Åpner jeg døra nå? Altså, hun går bare rett utenfor, jeg klarer ikke. Kan du åpne døra, eller? Er jeg stengt inne? Ok, velt bordet. Så åpner hun døra. Det er sikkert sånn man må gjøre. Kom nå. Ja, ja. Fint, takk. Ja, døra er låst. Nei, der kommer jeg, vet du. Jævla støga. Det er så jævlig dumt. Jeg tok på low sensitivity, og jeg visste ikke hva det betydde, så jeg er så jævlig desperat. Jeg blir til å komme meg tilbake til den senga. Dette må jo være den verste episoden dere har sett ever. Det er helt jævlig å styre. Kan jeg gjøre sånn? Blir enklere da. Kan hun slutte å gå utenfor? Jeg klarer ikke. Jeg skjønner ikke hva oppgavene mine er. Er hun utenfor her nå? Men faen, har hun sånn her drit på rommet, liksom? Å, herregud, hun er utenfor. Oh my goodness. Hun går jo så jævlig tregt. Hva er det jeg skal finne, da? Vi går ned.
Hva er det jeg skal egentlig? Jeg skjønner ingenting, jeg. Å, fy faen, jeg skjelver, jeg. Kan du slutte å komme sånn lyd, eller? Ja, for her kommer han seg ikke ut, vet du. Å, fy faen, nei, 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 nei. Å, helvete. Jeg suger jo i det spillet her. Herregud, jeg skjelver. Der fikk jeg ikke spill skjerpt, da. Hva faen er det på extreme hvis dette er easy? Oh my god, nei, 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 nei! Vær så snill, vær så snill! Please! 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 Hush! Jeg kommer til å drømme så jævlig om det her i natt. Kan hun slutte å lukke døra, eller? Ligger det sånne jævla fuckings bjørnefeller rundt omkring? Hvordan skal jeg komme meg forbi de der, da? Jeg morser meg, eller? Å, jeg tror det gikk. Jeg ble kastet i en kjeller. Ok, hva er det som skjer nå? Svarte faen! Åh, jeg ble helt svettet. Ok, dere! Det var ikke noe gøy i det hele tatt. Jeg suger jo, fordi jeg... Jeg suger jo, for jeg kan, jeg tør jo ikke gjøre en dritt. Helvete, altså. Greit, folkens. Det var i hvert fall videoen. Gjerne kommenter hva dere vil at jeg skal gjøre neste gang. Vil dere at jeg skal fortsette å spille der? Jeg lover, jeg skal bli tøffere. Jeg skal prøve å gå på extreme. Nei, det tør jeg ikke gjøre. Men jeg skal prøve å gå på litt annet... Kanskje medium eller noe sånt. Jeg er ekstremt pingle, så det kan være veldig gøy for dere å se at jeg spiller skrekspill. Om det er på mobilen, eller om det er på Mac'en, eller hvor faen det er. Gjerne kommenter om det er noen spill dere vil at jeg skal spille, eller om jeg skal fortsette å spille dette her. Beklager for at videoen ble litt kort, men jeg er så jævlig pingle, og jeg tør ikke ta en runde til. Jeg er nødt til å samle meg litt, spise litt mat, kanskje etterpå. Vi får se. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei nå!